Skal vi lande på raketten? Da, men da må vi ikke dø, da. Så drar den glideren med en gang der, så det ikke faller, skjønner jeg. Vent til. Alle tar glideren. Jeg tror jeg ikke heller ikke. Nei, jeg er rett under deg. Se der. Bra. Når kommer den? Se på, jeg må filme Levik. Filmer du? Kult. Se på alle som er rett på, så alle skal se på deg da. Og så skjer det, altså, tenk hvis det ikke skjer en dritt da. Altså, da dør alle bare. Hvor lander vi? Snobby. Det er greit. Snobby, da. Se på alle som, driver og kødder på... Det er rart. Hva skjedde der? Ble det en sprekk? Oi, der er det. Du filmer alt, Ulrik.